Det der med å følge avmakt, det noe vi alle sammen gjør I bestemte situasjoner. Jeg skal ikke nevne tannlegen. Det ikke den vi har tenkt, men jeg vil vise en liten vignett som har noe med avmakt å gjøre, og det den situasjonen når vi mennesker syke og prisgitt en lege, da kan vi ofte, eller flere leger, da kan vi ofte føle en viss form for avmakt. Ja. Selv hei om hei, stillingen svak, så syng med velbehag. Ah, det går bedre og bedre dag for dag.